Jeg er så forbaska at jeg ikke fikk gjort det før. Jo, men det er det skit. Ja, det var bare et skilt hold jeg lemlet til deg da jeg overtok. Det var helt ansløs. Det var klisjebeil. Det er jo det eneste drivverket jeg bruker på hele øya. Bare det er jo i brann. Trives du her? Hva trives? Klart jeg gjør. Og Halle. Halle? Tar han godt vare på det? Jeg vet ikke hvem som tar hand om det. Men vi har det bra, ja. Hva tenker du på? Jo da, hva tenker du på? Man gjør seg jo sine tanker. Og hva Halle får med seg her i dag? Fandeferdig någon. Ett jordefullt av steg. Men sluta nu, Johan. Så får du inte tänka på. Så får du inte tänka. Vi har mat på bordet, varmt i huset. Han får ju också en traktor som är alla pojkars dröm.